Strev alt du kan, Lance Lightning, men du kommer aldri ut fra min evigvarende, uovervinnelige dødsmaskin a la Capri! Bare vent dere, pizzapasta! En dag må all pasta kokes. Ikke denne gang. Om noen få minutter så vil det være mer motstand I den mozzarellaen jeg legger på min pizza. Og da det ingen som kan stanse meg fra å gjennomføre min mesterplan. Å transformere selveste månen om til en kjempe pepperoni! Månen en kulturarv. Alle barn I alle land fortjener å nyte månen sine. Du fortjener hvertfall ikke å se en lusen pepperoni som minner om dårlig italiensk takeaway. Casa de mama, der jeg godt kjent. Kjære, jeg hjemme. Velkommen hjem, Lance Lightning. Hei, kjære kone. Nå jeg stanset Dr. Pizza Pasta for siste gang. Nå kan han aldri stå mellom oss og store himmelregner. Nede sin hjem. Jeg tror dette fortjener en feiring. Jeg går og bestiller takeaway. Det så Kisha. Det vanlige, takk. Lance Lightnings adresse. Det var raskt. Mm. Pizzaen din her? Jeg bestilte deg ikke pizza. Thank you.
deigesoldaten til pizzapasta. Det jo umulig. Jeg vet ikke hvem du men jeg skal rive ut innvålen din og fore det til griser. Likker du overraskelsen? Og jeg kan nok tenke på at din kone gjorde det. Vi kommer nok til å huske henne for resten av sitt liv, men... Å, vent. Hun jo død. Faen, ta deg din mordriske kron. Nå kommer en stormen nedover din vei. Vis deg selv. Jeg det mordriske. Så hyggelig skal deg, mens. Klopp igjen du, da. Jeg skal hevne Monika. Shakisha. Shakisha. Prøv om du vil. Du kommer aldri til å stanse meg. Hallo? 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 Men toppen, at du kan stanse meg? Men ingen kan da stanse. Pizza Pasta Junior, sønnen til Italiens største superskurk. Lance Lightning skal nok få smake hevnens bitter pasta sauce. Rangå, din kjøttbolle. Spøkene følger ikke sett. Du skal brenne i helvete for det du gjør med faren min. Og nå, vær vittne til gjenoppstandelsen av den ondeste kokken til noensinne kommer ut av Italia. Mekka pizza pasta! Ha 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 ha!